Takk, president. Fylkesnes tar opp to viktige tema i sin interpellasjon. Det ene går på at det han beskriver som et omfattende system av måling i høyrestyrte kommuners skolesektor, eksemplifisert med Oslo og Sandefjordskolen. Dette har statsråden tatt opp i sitt svarinnlegg til Fylkesnes. President, det er et viktig spørsmål, men vi har litt forskjellig innfallsvinkel til debatten. Vår viktigste oppgave er å sørge for at skolen gir alle elever mulighet til å lykkes. Skal vi ha kunnskap i skolen, må vi ha kunnskap om skolen. Og dette er noe Høyre har vært opptatt av over lang tid. Det betyr at vi trenger noen nasjonale rammer, som kunnskapsministeren har vært inne på. Samtidig må skoleeierne ha frihet til å utvikle skolen lokalt i tråd med deres behov. Da vil det være mot sin hensikt å detaljstyre sentralt hvilket handlingsrom de skal ha lokalt. Vi må ha tillit til at skoleeierne vil ha best mulig skole for sine elever. Det andre og mer prinsipielle spørsmålet Fylkesnes reiser er knyttet til hva som kan gjøres for å fremme en mer kunnskapsbasert og helhetlig form for tilbakemelding i skolen. Det er et viktig spørsmål, men komplisert. Faglitteraturen og debatten i fagmiljøene bekrefter det. Evaluering i skolen er ikke en eksakt vitenskap. Det legges ned mye faglige krefter i å fremskaffe kunnskap om ulike evalueringsformer og hvordan de virker. Og vi trenger mer kunnskap på dette området. President, vi hadde, som flere har vært inne på, nylig en debatt i denne salen om forsøksordninger i skolen. Da var det bred enighet om å ikke innskrenke hjemmelen for lokalt initierte forsøk. En av styrkene i den norske skolen har nettopp vært at vi har tillatt ordninger og praksis med forsøksordninger utover det som har vært nasjonal politikk. Det kan man også tenke seg når det gjelder ulike evalueringsformer. Det krever en kultur der dette blir sett på som positivt. Det er ikke lenge siden debatten om karakterer, forsøk med karakterer i 5. klasse, et forslag som ble kontant avvist av Fylkesnes og hans parti, med en argumentasjon om at dette vet vi nok om. Og det er jeg uenig i. Vi kan ikke avvise slike forsøk på generelt grunnlag. Det fremmer ikke ny kunnskap. Vi vet i dag at god evaluering i skolen ikke bare handler om tall, bokstaver og karakterer og verbale evalueringsformer, skriftlig og muntlig. Det handler like mye om den kulturen vi utvikler for evaluering i skolen, om kombinasjoner av ulike evalueringsformer. Evaluering handler om å sette krav, følge opp, dokumentere og ikke minst lage muligheter for endring. Derfor er Hattie i sin bok Synlig læring, Cappelen Damm 2013, blant annet opptatt av læreren som endringsagent. Et av temaene som adresseres i boken er det å bygge kapasitet og motivasjon for forbedring i skolen, i klasserommet og hos den enkelte elev. Men skal norsk skole komme videre på dette området, så handler det om å samle fokus både i fagdebatten og i den politiske debatten om de viktige saksområdene i skolen. De sakene som har størst betydning for elevenes læringsmiljø og læringsutbytte. Og jeg synes Christian Tønning Bjørnøs spørsmål, hva er det vi evaluerer for, er sentralt i den sammenhengen, og det vil jeg gjerne ha en debatt om videre.